Halla, Force nå er vi her, og i dag skal jeg spille litt mer survival. Beklager stemmen min. Jeg orker ikke facecam i dag, jeg har ikke akkurat stått opp da, men nå er det klokka 12:01, cirka. Men jeg orker ikke facecam nå. Jeg har ikke på meg bukser eller noe ting. Jeg er jo ikke naken eller annet. Nok om det. Da skal vi fortsette litt her da, prøve å kanskje gjøre det litt finere. Hvis jeg tar og gjør sånn, og så tar jeg heller sånn, blir det ikke finere da? Oi. Nei. Haha, spider can't jump. YOLO. Åh, trick shot. Det er lang man montage av, vet du. Neida. Ok. Jeg tror jeg skal sove, ja. Men det er vel ikke lovlig. Åh, jeg hadde jo iron sword. Die, bitches! Hallo. Så du det der? Sånn da er jeg out igjen. Så skal jeg bare legge litt stuff jeg ikke trenger her. Har vi noe mer iron? Nei. Da tar jeg litt sånn her, og så går vi og miner litt. Håper det er trygt å være nede her, da. Jeg har ikke skatt at jeg har laget den så langt, men det beste er vel å grave seg langt, langt ned. Her ja. Her er det goder. For meg. Sånn da. YOLO! Da har vi ny iron. Det er ikke verst. Nå burde jeg snart gå opp igjen da. Her vet du, gold. Se en til. Nei vel. Gold suger uansett, altså. Her vet du. Der også. Der også. Ja, voice crack, fy faen. Ok, da bare graver vi oss ned her. Jeg har ikke noe mer på meg nå, da. Nei. Oi, senorita. Her skal jeg vekk. Ja.
Jeg håper jeg likte Survival Games videoen min. Gjerne kommenter om dere vil ha mer eller se mer av det. Skal jeg prøve å få til skikkelig bra gameplays eller hva det heter for det. Nå er det snart, nå er vi snart oppe. Jeg kan se lyset. Se målstreken av tunnelen. Ja. Det er vel lyset av tunnelen. Enden av tunnelen er det kanskje. Sånn. Forståelsene ble oppe her. Skulle da ha... Vi må ha ett lag ut til her. Sånn. La. Og så... Var det sticks vi brukte sist for å lage det? Var det sånn her? Ja. Nå er det ikke nok da, sikkert. Jo da. Vi har en og en. Sånn. Nå vet du. Nå blir det her, altså. Done! Sånn. Så tar vi lage to dører. Har vi noe wood? Nei. Da tar vi... Fire sånne, da. Og så må vi ha noen sticks. Har vi sticks? Jeg har nok til å lage. Jeg ser jeg har en der og da, men der. Men, ja. Så tar jeg... Sånn. Pff, jeg hadde jo. Ja, ja. Det går ikke bra, så. Nei. Hva er det jeg skulle lage nå? Jo, det var dør. Eller dører. Sånn. Jeg tenker at det er nok. Mer enn nok, ja. 51. Det er kjempemye. Sånn, og så tar jeg gold. Sånn. Og så tar vi da... Sånn. Så går vi opp her. Setter ut en der. Og en der. Nå kan vi gå og se på neste verket utenifra. Så der er du. Men kanskje jeg skal ta sånn. Der, vet du! Nå ser det bra ut her. Shit. Og så skal vi ha glass. Har vi sand? Ja, litt. Bare vent til det der er ferdig. Eller jeg burde egentlig lage en til. Sånn. Igjen sånn. Så tar vi... Det er sanden her. Men jeg må ha litt mer sand. Hvis jeg ikke har mer chest. Nei.
Nei. Det var fire vi trengte. Sånn. Og så tar jeg det der. Og så tar jeg det siste av mat og ser hvor mye det blir til det. Da må vi ha noe orden her. Da kan vi ha alt av... Jeg kan lage to chester senere, da, men det er alt av sånn her utstyr der. Så tar jeg det her, mat og sånn i midten. Så tar jeg det andre. Så tar vi alt mulig sånn jobbegreier der. Sånn. Da er litt mer orden. Så kan jeg ta og legge det der da. Sånn. Nå har vi litt orden på dette systemet her. Så da kunne vi lage en ny Iron pickaxe. Sånn skal vi bruke opp den gamle, altså. Se her, ja. Her, vet du. Her blir farmen komplett. Nei, det var her vi gikk. Husker jeg. Så det er lava her, og det betyr at da er det... Jeg er veldig forsiktig her. Åh! Åh, ha, ha! Nei. Vet du, sånn. Men jeg vet jo på at det er lava rett under her. Nei. Da har vi... Redstone og ny lapis lazuli. Jeg vet jeg sa det feil. Jeg er redd for at det skal være lava, skjønner jeg ikke. Godt det. Vi må få kjapt å levele her igjen på Ghost. Det er jo ikke spilt på lenge nå. Kanskje jeg skal legge ut litt det også. 32, ja. På et sted. Det er nice. Eller vi hadde kanskje litt mer. Sånn... Utenom. Nå skal vi prøve å finne diamond her. Er det lava her da? Skal prøve å komme meg nærmere der, så skal jeg se om det er sånn digert rom her, vet du. Av lava. Her, vet du, er det iron nå.
Jeg er litt redd jeg plutselig kjenner lava. Ja, faktisk, shit, hvis det ikke blir nærmere. Masse redstone. Nå har vi ett stack med redstone. Det er jævlig bra. Her er det bedrock også. Skal jeg grave meg litt rundt her og se om jeg kanskje finner noen diamonds. Nei, vi bare stikker opp nå. Så kan vi gå ned hit senere. Det blir lang vei opp igjen. Jeg tror det går riktig. Nei, ser vi lyset snart. Ja, vi er oppe nå. Nei, her er det. Det begynner å bli natt, se. For å komme oss inn. Det er natt. Hvis jeg skruer av brighten nesten. Ja, da er det mye mørkere. Men da tenker jeg at jeg avslutter denne episoden her, ja. Bare legger jeg meg. Ja, jeg håper dere likte videoen. Gjerne like videoen og abonner for mer, for det gjør meg veldig glad. Eller du kan abonner for å vise din støtte, for eksempel. For da, abonner betyr jo på en måte at det er så mange som liker det du gjør da. Så ja, jeg setter stor pris på det. Ja. Ja, da ses vi i neste video.